Nå følger dagens dikt fra Lek med ord og rim. Jeg er fremtidens siste kanin, som selv har matrosdress på solen. Jeg elsker å drikke min vin, mens pikene tar av seg kjolen. Jeg koker mitt slips som jeg vil, og teller kameler i skyggen, og tror på at den som er snill, alltid får solstykke av myggen. Jeg løper av sted for å se, men Hansen han får siste ordet. Det sluttet visst med LSD, og oppskriften ligger på bordet. Takk, det var dagens dikt.